Velkommen til Karmøy kommune informerer. Torsdag forrige uke så ble det kjent at regjeringen lette på koronarestriksjonene, og dette betyr at vi kan leve litt mer normalt. Men til tross for et åpnet samfunn, så er det allikevel stort trykk på koronasenteret. Jo, nå er vi i en ny fase i denne pandemien, i forhold til at vi skal leve med mer smitte i samfunnet, samtidig som at samfunnet ikke skal stoppe opp. Vi skal prøve å forsinke tempoet i smittespredningen, sånn at helsetjenester ikke blir overbelastet. Dette skal gjøres med mer testing. De som er positive og smittet, de skal fremdeles isoleres. Men testing skal foregå mer for nærkontakter, sånn at de kan unngå å være i karantene. Og så er det jo forespeilet veldig mye høyere smittetall fremover, så vi er naturlig å gjøre noen endringer i forhold til sporing. Testing vil bli kjempeviktig. Vi vil ikke ha muligheten til å ringe alle personlig nå etter hvert. Og i og med at karantenereglene forventet blir enklere, så vil det være mindre behov for karanteneveiledning. Sånn at vi skal sørge for god informasjon på nettsidene, og Helse-Norge er et godt verktøy. Det vil være, eller vi har i samfunnet, sårbare grupper som ikke har kompetanse til å orientere seg, og de skal vi selvsagt hjelpe personlig. Nei, siden nyttår så har jo smittetallet steget voldsomt. Det er jo litt som forventet også, men vi har jo hatt nærmere 600 smittet nå som er positive på de to siste ukene, eller to første ukene i året. Og det er klart at vi ser at trenden er stigende, det er nå på landsbasis, så det er klart det er en forventet økning, men nå ser vi at det er de yngste aldersgruppene som er mest smittet nå. Eller kontinuerlig så sender vi ut invitasjoner til alle som har nådd 20 ukers intervall. I tillegg så er timeboka vår, som det er link til på kommunens nettsider, åpen for alle ned til 12 år. Sånn at man kan gå inn der og bestille seg time på de ledige timene som til enhver tid ligger ute. I tillegg så har vi inngått avtale med forskjellige apotek, hvor man kan også bestille seg time på samme måten. Og det er det også link til på kommunens nettsider. Og så skal vi teste oss langt mer enn tidligere. Hvem er det som skal teste seg nå? Ja, nå er det viktig at de som er syke fortsetter å teste seg, sånn at vi kan forsinke smittespredningen. Da er det viktig å vite hvem de positive er, sånn at de kan være i isolasjon. Og så er det viktig at nærkontakter tester seg etter de gjeldende retningslinjene som er til enhver tid. Og så vil det være hyppigere testing for skoleelever, der det er høy forekomst av smitte. Så testing blir veldig viktig, og det er viktig å teste seg når man er syk. Ja, da har vi teststasjonen her på Bygnes, som der du får bestilt deg time til test på en PCR-test. Og vi har en teststasjon på Nordheim, som du bestiller også der du får tilbud om en PCR-test. Da velger du bare lokasjon når du bestiller deg time på nettet. Litt varierende åpningstider på Nordheim, men det står også på hjemmesiden vår. Utlevering av hurtigtester, det skjer jo på Avaldsnes, fra koronabilen der. Der er litt variert åpningstid, så det må vi sjekke, men før du skal gå bort og få deg en test. Men nå jobber vi jo veldig aktivt for å åpne tilbudet, altså ute i åpningstidene. Men vi må jobbe geografisk i kommunen for å tilby flere plasser for å hente seg hurtigtester, sånn at det blir lett tilgjengelig for alle innbyggere i Karmøy kommune. Velkommen til deg, Bjørn Andersen, kommunalsjef oppvekst og kultur. Og det rapporteres jo om høyt smittetrykk her lokalt. Hva kan du si om smittesituasjonen i Karmøy-skolene? Det er litt mer smitte nå denne uka som var, enn uka før og uken før egentlig. Og vi ser at det er mest smitte blant de yngste, altså fra 0 til 18 år. Og forrige uke så hadde vi omtrent dobbelt så mange smitta i den alderskategorien som uka før. Sånn at det er en økning i smitte, men ikke noe sånn mer enn forventet egentlig, sånn som situasjonen er nå. Og trafikklysmodellen, den har vi jo blitt kjent med nå i løpet av disse to siste årene.
Og tross et høyt smittenivå, så har en jo innført grønt nivå i skole og barnehage. Ja, de nasjonale myndighetene sier jo at de anbefalte jo gult nivå der det er stor smittetrykk, men at kommunene må vurdere situasjonen og vurdere om det er mulig å gå ned på grønt nivå. Og sånn som jeg opplever situasjonen nå, så er det en forventning fra nasjonale myndigheter om at vi går over til grønt og åpner opp for barn og unge så mye som mulig. Og vi har vurdert det sånn at de fleste barnehagene og skolene kan gå over på grønt nivå nå, og har gjort det allerede fra mandag av. Men så er det noen barnehager og noen skoler som har noe mer smitte, og da har vi anbefalt at de beholder det gule nivået enn så lenge. Men dette er jo noe som varierer fra dag til dag, nesten fra time til time, sånn at det er noe som vil kunne endre seg i løpet av uka og neste uke. Og det er jo økt fokus på testing, og spesielt nå når vi har åpnet litt opp. Kan du si litt om testregimen nå i skole og barnehage nå, som er på grønt nivå? Legene våre har lagt et opplegg for hvordan de skal teste fremover, i tråd med det som de nasjonale myndighetene kommer med. Og da er det sånn at vi har differensiert på antall som tester positivt i en klasse, for eksempel. Hvis det bare er en som tester positivt, så skal alle andre i klassen testes en gang for å sjekke ut. Og kanskje da teste en gang etter det har gått 5 dager. Men hvis det er mange som er testet positivt, for eksempel 3 eller flere, så er det naturlig at vi har da jevnlig testing hver mandag og hver torsdag, inntil det ikke er flere positive i klassen. Så dette har vi lagt et informasjonsskriv om og sendt ut til skolene, og de formidler dette videre til foresatte og foreldre. Og vi har også et opplegg på utlevering av hurtigtester, sånn at alle som skal testes får gratis tester hvis de ønsker det. Og det er jo som du sier opp til kommunene å vurdere hva nivåen skal ligge på utifra smittenivået, og hva tilbakemeldinger får du på den vurderingen som nå er tatt? Vi har god dialog med lederne våre, både i barnehage og skole. Og i den dialogen, når vi da skisserte at vi tenker at det kanskje det var naturlig å ha grønt nivå, så opplever jeg at de fleste ønsker det, nettopp fordi at de ser behovet for at vi skal oppheve de restriksjonene som er på hver klasse som en kohort, og at ikke ungene kan leke i hele uteområdet og alt dette her. Sånn at jeg opplever at det er en positiv stemning både i barnehagene og skolene på dette. Men selvfølgelig så er det foresatte som er bekymret for hva er det som nå skjer, og hvordan blir dette. Og det skal vi ha respekt for, men det er viktig at vi husker på hvor viktig det er for ungene at de får ha en tilnærmet normal hverdag. Takk til deg, Bjørn Andersen. Lettelser i de nasjonale koronarestriksjonene gjør at vi igjen kan benytte oss av et stort utvalg med fritidsaktiviteter. Vi har nå startet opp igjen med offentlig bading i Karmøyhallen, og det er vi veldig glad for. Det er jo litt begrensninger i hvor mange som kan slippe inn hver gang. Så det er viktig da at badegjestene da går inn og kjøper billetter på forhånd, og det finner en da mer informasjon om på nettsidene våre, så det er også Ticket.co. Årsaken til at det er begrensninger, det er at vi vil ikke ha så mange i garderoben og med inngangens partiet samtidig. Så det er årsaken til det. Men alle, både voksne og unger, er hjertelig velkommen til å ta et bad i Karmøyhallen. Når det gjelder kulturhusene våre, så har vi også startet opp igjen med arrangementer der. Det er vi veldig glad for dere også. Det er mange forskjellige typer arrangementer vi har begynt å legge ut. Det er også begrensninger i antallet i henhold til de retningslinjene som gjelder. Men vi ønsker også der at folk begynner å ta det i bruk. På kulturhusene, mange av dem, så har vi også ungdomsklubber. De har hatt åpent, og de vil fremdeles ha åpent. Det er viktig at det er ungdom som har et behov for å treffe andre ungdommer og andre voksne, har et tilbud som har den begrensningen med at man kan da ha åpent for 20 stykker samtidig inne på fritidsklubbene. Og det er vi veldig glad for. Og vi ser at det har vært et tilbud som er blitt benyttet.
I tillegg så har vi jo biblioteket. Det er åpent for alle, både på betjent åpningstid og når det er mer åpent. Og det er jo et veldig godt tilbud. Og nå har kanskje mange noen tid til å lese en god bok eller noe sånt. Nå vil den også åpne opp for arrangementer etter hvert her nå, etter hvert som en setter i gang. Så vi ønsker å komme godt i gang, og vi ønsker alle våre innbyggere velkommen til våre tilbud.